Hei hei, velkommen, velkommen. Hei hei. Og så videre og så videre. Hei, tilbake i svart. Oi, da fikk vi jaggu Helle Hansens støvler. Kult, lager de støvler. Hva i svarte skjedde nå? Oi! Må bare gi... Må si en ting her. Den lyden som kommer når jeg teleporterer, det er en av de fineste lydene i videospill jeg vet om. Og det skal Martin Kvale ha all cred for. Martin Kvale har stått for lyden på det spillet her, og fy dæven. Det er bra jobba det. Bare hør på den lyden her. Hør nå. Ja, den er god. Den er deilig. Den er deilig. Ok, så nå har vi slå, hopp og teleporter. Fett. Hva da? Haha. Åh, det er fett, ass. Det er digg. Dritkul mekanikk. Skikkelig morsom og veldig fin lyd. Alright, da vet du, da blir det litt enklere for oss å komme oss videre her. Da skal vi bare se oss til venstre og trykke den, tenker jeg. Ja da, det var det. Hva står det? Fare for gru. Hva står det? For... Sorbet? Nei. Pasta for hurput? Nei. Nei, vet du faen. Det er... Oi, nei! Ja. Jeg vet ikke hva det kalles, men jeg liker den ikke. Åh, det der føles skikkelig godt. God game feel på den der... tingen der. Fuck you, fuck you. Joi! Alright, sånn da. Og så slår vi den... Der. Der da. Fett. Alright, så jeg tiltrekker meg lys når jeg er blå, er det det? Eller? Skal vi se, bare la den gi seg. Det er det, vet du. Ok, så du tiltrekker deg lys når du er blå. Det er fint å vite, fordi da ser jeg hvor jeg går enn. Når jeg er inni her, det er jo kjekt. Oi. Ja, det har vært veldig kjekt. Jeg trenger det. Blå. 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 Keep on me, baby. Come on! Ok, så hvis vi slår den her rød nå, så knuses de da. Uff da. Det var jo synd at det døde. Det var kjempe synd. Det var synd det. Uff da. Uff da. Det var synd det. Ok, så må jeg komme opp dit da, for å aktivere den motsatt. Så må jeg få den røde. Da slår vi den, hva er det for da, røde? Da vil du skjønne. Nice. Jeg liker de små pøsselelementene der. De er ganske fine. De gjør meg absolutt ingenting. Veldig sånne fine, enkle pøsselelementer. Don't do me a thing, liksom. Oi. Jeg gjør det. Yes, nå begynner det å bli trangt om plassen her. Ja da. Oi. Neida, den gikk bra. Den gikk bra. Ja, med en felles skatt, ass. Felles digg. Ah, se her, ja. Oi! Det som er fint er jo det at hvis du er litt i tvil om du klarer å hoppe eller ikke, så er det jo bare trykken. Det føles egentlig veldig ok. Oi. Ah. Å nei, å nei, nei, nei! Nei, å nei! And to dust he became. Ok, så... Hopp på den. Hopp. Teleporter. Off da, det var ikke sånn jeg skulle gjøre den oppgaven der. Alright, partner. Let's keep on rolling, baby. You know what time it is. Oi! Det gikk fælt! Uff da. Det var ikke bra. Nei! Jeg vil ikke starte der!
dumme checkpoint. Jeg fikk startet der. Startet åndestyrten. Nei! Hallo! Morgen, morgen. Vi hopper igjen. By the power of Grayskull. Åja! Nå ser jeg det. Nå ser jeg det. Nei! Skulle jo treffe en rød der. Åh! Ikke noe stress over Mattis, fordi... You got all the time in the world, yeah baby, you got all the time. Åh! Åh, ok. Teleporter. Hopp. Kødder du meg. Oi! Eller sånn. Det gikk også sånn. Sweet. Jeg løste det. Jeg klarte det helt. Ja, hvis jeg hadde startet på nytt her, da hadde jeg klikket. Teleportasjon. Sånn, ja. Litt fin justering. Jeg må telle, vet du. Jeg må telle, vet du. Ui! Ah! Sånn, ja. Litt fin justering der. Samme her. Nei! Åja, faen. Altså, noen ganger er jeg litt dum. Noen ganger er jeg litt dum. Det nekter jeg ikke på. Det har jeg aldri nektet på, heller. Du må jo teleportere, Mathis. Sånn, vet du. Trond, jeg, sånn, ok. Så den teleporteringen, den er jeg veldig klar over og veldig bevisst over når jeg løser puzzles. Men når jeg ikke løser puzzles, så er jeg på en måte litt sånn, åja, ja, men da må jeg komme meg dit ved vanlig hopping, da. Da klarer jeg ikke det uten, på en måte. Oi! Hey, baby! Alright. Nei! Oi, han slukte meg! Han slukte meg, han. Come on. Kan du løpe gjennom her, da? Det kan du ikke, vet du. Skal jeg mobbe den litt, da? Ikke. Skal jeg gå opp igjen, da? Skal jeg... Ah, veldig nå, veldig nå. Ok, jeg tror jeg mener å huske. Jeg mener å huske. At man skal... Oh, crap. Oh, crap. At man skal tilbake til hubben igjen. Tilbake til det første store... Æsj. Tilbake til det første store hoppet. Jeg tror... Fuck! Fuck! Kan man jo løse den her på noen vis? Ah, det kommer jo så klart hvis man hopper og sånn. Det går jo fint det. Eller ikke? Fikk jeg ikke... Nei, det gikk det ikke. Det gjorde sånn. Men skal vi se, da prøver vi å bevege oss mot toppen igjen da, så ser vi hvordan det går. Skal vi se. To the top, baby. Så hvis vi kommer oss tilbake til The Source. Dette husker jeg sleit med sist da. Sist gang jeg spilte det spillet her. Og vite hvor jeg skulle hen. Faen. Her er jeg tilbake, vet du. Alright. Den er ikke åpen. Ok. Den er ikke åpen, nei. Nei, nei. Nei, det skal jeg ikke i hvert fall. Fordi, jeg skal jo åpne den her på et vis, det skal jeg jo. Men hvordan jeg gjør det, det vet jeg jo ikke. Sånn. Come on, baby. Hurry up, hurry up. You my butterfly, sugar, baby. Kult da, med sånn speedrun... Med speedrunning tactics. Jeg vet ikke hvordan jeg skulle få meg opp herfra. Det er ikke noen måte å gjøre det på akkurat nå. Jo, det er det. Hvis jeg gjør meg blå oppe her. Det er det sikkert, vet du. Hvis jeg kan raske meg, hvis det er en vei. Det er det, vet du. Det er en vei her. Ok, så hvis jeg gjør meg blå, kjapp meg her. Ja, det skal gå. Det skal gå. Jeg kan jo komme meg opp til høyre der i stedet for. Sweet. Ai! Oi. Nei, nei. Da er jeg ivrig etter å se meg hver gang igjen. Se nå. Død, og så var det sånn.
Åh, nei du. Not this time. Not today. Sånn, ja. Der vet du. Hva skjer det? Tredje. Oi! Det var en gang tre fugler. Bernt, Erik og Jon. De forsvant. Så kom det et slott med en soldat som het Vidar. Vidar gikk. Så kom det vikinger som het alltid fra Per til Thor. De hadde med seg røyk. Så kom... se på han. Han sa, ta min slikkepott, min ødelagte slikkepott, og bære den med stolthet. Og så blir det en ny dag. Det var kamp mellom slikkepotten og et sverd. Skyer kom og ga han støt. Og de vant. Tusen takk for at du brukte slikkepotten som nå er en krone. Takk. Fint. Yppelig. Alright. Sweet. Der vet du! Der låste vi opp, tenker jeg. Ah, perfect, baby. Ba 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 ba